Kaffepraten i samarbeid med Black Design, vi pynter opp norske hjem. Snåsavann, ren natur. Og Øverbakken økologiske kaffebrenneri, spesialkaffe til folket. I kaffepraten i dag er vi her på restauranten Famil i Levanger. Gjesten min er Pål Sverre Fikse, ordførerkandidaten fra Senterpartiet som gjorde et brakvalg i industrikommunen Verdalen. Pål Sverre Fikse, hjertelig velkommen hit til kaffepraten til oss i Trønder TV. Takk for det. Først gratulerer med et brakvalg, må du kunne kalle det, når industrikommunen Verdalen får rent flertall i kommunestyret for Senterpartiet. Det er jo imponerende. Ja, imponerende og ganske overraskende for oss også. Ja. Vi hadde en ambisjon om å gjøre et godt valg. Ambisjonen var rett bedre enn sist. Da fikk vi 29,9% av stemmene med da det beste valget i historien på Verdalen frem til da. Ja. Så begynte vi å se at jo, det var jo ganske god flyt, så vi ønsket å strekke oss kanskje godt over 35% og så bli større enn Arbeiderpartiet var målet. Da. Men at vi skulle ha på over 50% og rent flertall, det hadde vi ikke forutsett, så det hadde vært noen andre samtaler utover natta og dagen etterpå i det såkalte forhandlingsutvalget, da, om hva skal vi gripe an nå for å gå videre. Så det var... Hvorfor ble det sånn, da? Hva var det som skjedde? Nei, det er nok et litt sånn sammensatt bilde der det har noe med en nasjonal trend, selvfølgelig. Mm. Der Senterpartiet er i flyten, og vi har en partileder som er godt likt og som skaper entusiasme og begeistring. Det skjer liksom verdien av det. Mm. Og så må man jo si at når resultatet blir så stort, så har jo mye med lokale forhold også. En krevende periode med skolenedleggelser. Vi har hatt mye tunge, tøffe debatter, og vi har jo vært et tydelig mindretalsparti. Og tror nok Arbeiderpartiet har fått litt svi litt for denne perioden som vi har vært i det siste nå, med både vedtak og litt den debatten som har utviklet seg. Og så har jeg hørt noen hverdøvninger har sagt at i tillegg så hadde Senterpartiet en veldig god ordførerkandidat. Så du er jo kledelig beskjeden til å si at det har ingenting med saken å gjøre, men du må jo oppleve dette her også som en personlig tillitserklæring. Da. Det er klart at lokalvalget handler jo også ofte om hvem innbyggerne vil ha som sin fremste tillitsvalgte. Da. Ja, det er klart, det ble jo på en måte et ordførervalg, fordi at Bjørn Iversen etter så mange år takket nei til en valg, og det kommer en ny kandidat, og det er nesten alle ordførerkandidatene er nye ordførerkandidater, så handler det jo om personer. Så det er klart, det er jo ikke bare å ta det innover seg, men jeg prøver jo selvfølgelig å ta det temaet, og jeg synes det er utrolig hyggelig, da, ikke sant? At selvfølgelig så har jeg jo noen ordførerkandidatene å gjøre, og det setter jeg jo utrolig stor pris på, å få en sånn tillitserklæring og personlig, da, som det blir. Når jeg har forberedt dette intervjuet med deg, så er det veldig mange som liksom kommer opp med at du har vært en propell i barne- og ungdomsarbeid. Altså det er liksom, det er høyt og lavt og hit og dit, og veldig engasjert i barne- og ungdomsarbeid. Hvor har denne drivkraften her kommet ifra? Egentlig så er hele engasjementet tilbake til fotballen. Mm. Og når vi var en gjeng gutter som skulle gå opp til junior, så kjente vi at henne blir litt for seriøst. Vi synes det er artig å spille fotball, men vi orsker ikke 5 treninger i vekka og kamp. Så at vi ønsket å ha et tilbud for dem som ikke var like seriøse. Og så møtte vi egentlig fra første stund litt sånn motstand fra det voksne idrettslaget om at vi skal ikke ha et sånn tullelag. Mm. Det har noe med liksom, vi skal være seriøse, og nå skal vi sats. Men så hadde vi litt hjelp fra noen foreldre, så fikk vi til slutt startet opp et sånn toelag, da, som vi kalte det. Og da gikk vi rundt og samlet underskrifter, og det endte med at vi var over 20 gutter da, på videregående, som fortsette å spille fotball, som da mest trolig ville slutte. Mm. Og det var kanskje mitt første møte med sånne refleksjoner rundt medvirkning.
Det å være med å styre din egen aktivitet, for at vi hadde et stort ønske om å gjøre det, men vi møtte noen voksenpersoner som kanskje sa at «Nei, det synes vi ikke er så veldig bra», og det ble ikke lagt så veldig godt rette for at vi skulle få til heller, men vi tok litt, sånn, tok litt ansvar selv og startet tilbudet og, og tok litt plass da. Og det, det er jo kanskje hele starten på engasjementet, jeg kommer egentlig derifra. Og så tar du det videre, ikke sant? Sånn at du, du engasjerer deg jo ganske heftig i barne- og ungdomsarbeid, ikke bare lokalt, men også på, på fylkesnivå. Ja, jeg ble jo utfordret til å være med på det som da heter ungdommens idrettskretsting. For da hadde idrettskretsen en egen ungdomskomité som jobbet med ungdomsidrett og ungdomsidrettspolitikk for ungdom. Så var jeg da på det ungdomstinget, og så fortalte jeg litt historier fra Verdalen og hvordan vi hadde gjort det med å starte en laget. Og så ble jeg da verdien i ungdomskomiteen. Og det er jo dere, når jeg prater med noen av dem som var rundt oss, de voksenpersonene, det første møtene, så var jo bare så vidt jeg tog seg å si navnet mitt. Høgt i møte, og veldig beskjeden, ikke vant til å ta ordet, synes det var litt sånn skummelt. Men så er jo noe med når du kommer inn i et system der du har ressurspersoner som ser deg, og som legger til rette, og som gir deg utfordringer som du mestrer, så vokser du jo på det. Og da ble det etter hvert representant for idrettskretsen inn i Nord-Trøndelag barne- og ungdomsråd, og det er jo derifra det virker det på sett og vis eksplodert i både engasjement og oppgaver og mestring. Da. Ja. Og du får allerede, du har også fått den nasjonale frivillighetsprisen, 23 år gammel. Ja, det var jo kjempeartig å få det inn. Da, jeg klarte jo da å dra til feil plass når den utredningen skulle være, så jeg for alene og skulle til, ja, jeg havnet både i feil fylke og diverse, men jeg kom meg til slutt til Froland i Aust-Agder, og jeg tror jeg var en helt annen plass i stund, men jeg fikk noe i prisen, og det var kjempeartig også. Men altså, for meg så har det med hele den reisa gjennom organisasjonslivet, det har vært for meg en måte å lære på. Jeg kan egentlig se at nesten all den kompetansen jeg har, og det jeg har lært meg opp gjennom tida, det har jeg lært gjennom praktisk arbeid, gjennom styret, gjennom organisasjoner. Og jeg liker den måten jeg lærer på. Det er sånn lærer vi å gjøre. Og for meg har skapt et voldsomt både engasjement, som gjør at du mestrer og selvtilliten vokser, og du får tro på deg selv. Og fordi at du har veldig mange rundt deg som er veldig flink da. Vi skal komme litt tilbake til den politiske karrieren din, men du får en ganske røff start på ungdomsåret. I den forstand at når, liksom, jeg tror vi alle sammen tenker tilbake til denne inngangen til tenåret som en litt sånn brytningstid, for, ja, å si det, for å si det med et sånt anerkjent ord, men du opplever jo at faren din blir alvorlig syk, får en kreft, livstruende situasjon. Hvordan var det? Nei, det, sånn når man tenker tilbake og prøver å sette seg inn i situasjonen som man var i, og som varer ganske lenge, så det var jo vanskelig, ikke sant? Fordi at jeg var 12 år da, når pappa ble dårlig første gangen. Og han hadde en krefttype der egentlig alle trodde at det kom til å ende med at han døde i kreften når han da ble dårlig, fordi at han var veldig alvorlig, og han var veldig, veldig dårlig. Og det er jo noe med en kreftsykdom, å sitte og se på at noen du er glad i bare nesten råtner bort, ikke sant? Og du blir alt det som både du ser fysisk og som du skjønner jo fysisk. Samtidig som du selv er i tid der du på en måte har din brytning av selv. Og så tror du jo at det er ingen som kan forstå deg. Altså, du tror at det er ingen som føler det sånn som jeg er, det er ingen som opplever det jeg er. Så det som kanskje er vanskelig med er at du blir veldig alene da, om tanker og følelser. Sånn i vennekretsen, og når du blir litt gamlere og kommer i ungdomstida, så tror du at det er bare jeg som har en sånn type bagasje. Men det er jo veldig mange som har ulik type bagasje som man kan prate om, men det skjønte jeg jo ikke da. Det skjønte jeg jo mer etterpå, at jo, det var et rom ferie, men det er jo noe med gutta i tillegg da, å prate om ting, om følelser og ting som er vanskelig, det er vi ikke så veldig gode da. Så det skjedde, så var jeg en krevende ungdomstid, det var jeg
på sätt vis säger fordi at det är mycket man ska hantera då och känslomässigt och personligt. I dag tänker du att alltså faren din han blir ju frisk i första omgång och så får han tillbakefall och dör när du är i 20 år. Då är han ju bara 59 år gammal själv. Tänker du att det är något från den tiden som du grejer att få något positivt ut av trots allt? Ja, det tror jag egentligen fordi att altså, pappa han var jo nordlanding da, i tillegg, så det sånn pragmatisk nordlanding. Det er jo godt å ha med seg det også. Litt sånn rett på, litt sånn, ene, det blir noe som det blir. Og samtidig kanskje for min egen del, så, og det kan jo slå litt begge veiene, men jeg opplever selv at jeg kanskje har litt sånn terskel for motstand på sett og vis, at jeg bryr meg ikke så mye om de små detaljene. Altså, jeg greier meg ikke ned i fille ting, fordi at du bryr gjennom noe som er mye tøffere enn det, da. Så det sånn at jeg orsker liksom ikke å bruke energi på for det som kanskje ikke egentlig betyr så mye, da. Så. Det blir en ganske god målestokk i forhold til hva som faktisk er viktig i livet. Ja, det blir egentlig det, da. Så, og det har man jo med seg. Så det tror jeg, altså, sånn sett så tror jeg jo det har vært med å forme meg, ikke sant? Og så på både gode og litt mindre gode måter, jeg helt sikker på. Han ville helt sikkert vært veldig stolt over å sette deg i dag. Ja, det hadde vært veldig artig om man hadde fått opplevd det. Da. Faren din var jo jobbet i Nordsjøen, han var oljearbeider. Mora di jobbet på sykehuset her i Levanger. Og jeg liksom prøver å finne de agrare bandene dine, for at det er jo selv om det er en stereotyp rundt Senterpartiet, ja. så er det jo ikke en stereotyp uten noe grunn i virkeligheten. Nei. Altså, hva i all verden er det som gjør at du handler i Senterpartiet? Jeg har jo vært møtt med det mange ganger. Ja. Hvordan er verden i Senterpartiet? Du som bor til en villa på øra. Hvordan henger en ihop? Det er jo litt tilfeldig når man velger parti som ungdom. Hvor havner man hen? Og så kjenner man jo etter hvert at jo, det er jo en av her hjem. Altså, den ene inngangen er jo også litt tilbake til den tiden da pappa var dårlig, så hadde jeg da et søskenbarn som driver gård oppe i Laksdalen, som jeg var veldig mye til. Og det var litt sånn mitt andre barndomshjem, og jeg var der og arbeidet om sommeren og i ferien og helgen, og var med i fjøset og var med i ånden og var med og arbeidet der. Så gjennom det så fikk, og selv om det ikke ble diskutert politikk der, så fikk jeg jo gjennom det innsikt i og forståelse av det arbeidet som de bak å produsere trygg norsk mat. Og ikke minst en stor respekt da, for den jobben, der man ser at de har helt andre ordninger rundt fritid og mulighetene til å finne på noe med familien, og så videre, og så videre. Så fikk jeg nok med meg den respekten veldig til da, og hadde med meg den inn. Og så tror jeg kanskje inngangen min, når jeg begynte i organisasjonsarbeidet, barne- og ungdomsrådet, så var jo kanskje mye det her. Ungdommer må ha lik rett til aktivitetstilbud, uansett hvor du bor hen. At det kanskje er på en måte den distriktstanken, at i et distriktsfylke som Nord-Trøndelag, i hele fylket, så skal det ikke være noe forskjell om du bor i noen av de store bykommunene, eller om du bor i mindre kommuner, så er det like viktig, og stemmene til ungdommene er like viktig som hvor du bor hen. Og da er på en måte den verdien til Senterpartiet som jeg tok med meg egentlig inn i det valget etter hvert når jeg bestemte meg for hvilken parti jeg fikk da. Men samtidig så er jo tilfeldig, en husker jo på den gangen jeg ble spurt om å bli med. Og da hadde jeg jo bodd i Trondheim og skulle prøve å studere. Det var jo ikke så veldig flink da, så jeg flyttet etter hvert hjem igjen, og så måtte jeg finne på noe, så da begynte jeg å arbeide på Aker. Og der fikk jeg noen arbeidskollegaer, og der var jo blant annet Thomas Hallem, arbeidte jo da også som vaktmester på industriområdet i den tida, samtidig som han satt i formannskapet og i kommunestyret i Verdalen, før han ble vareoverfører. Ja. Og nå er fylkesvareoverfører. Som nå da er fylkesvareoverfører. Så der ble det plutselig den connectionen, og han oppdaget jo engasjementet mitt i ungdomspolitikk, og selvfølgelig så at han er jo noen som vi kanskje bør se og som vi bør utfordre. Så det er egentlig han som koblet meg litt sånn på sentrumdommen og inn i partiet. Så det tok egentlig ikke så veldig lang tid fra jeg møtte han til jeg sto på lista ved valget i 2013.
2003 da, altså 2003 som var det første gangen jeg stilte valget. Ja. Du sier jo selv at du var ikke så ivrig på studiene og du jobbet med litt forskjellig, men til slutt så er det jo litt av det her engasjementet du har for barn og ungdom og barn- og ungdomsarbeid som også preger yrkesvalget ditt, for du blir jo barn- og ungdomsarbeider og begynner å jobbe i barnehage og har jobbet 6-7 år i barnehage, så vidt jeg vet. Ja. Jeg er jo mye ute og prater med ungdommer, har gjort det i mange år, og det er jo en av budskapene mine, at det å skal velge hva du skal bli når du er i tiende, og skal se hva slags studieretning skal du gå på videregående, det er veldig vanskelig. Og for mange så blir det sånn som du tenker. Altså det færreste av oss sier jo at jo, jeg har lyst til å gå den yrkesveien, så blir det akkurat sånn. Ja. Det er de fleste av oss ser nå litt sånn på leting gjennom, og vi er forskjellige ting, og vi studerer når vi er voksen. Og det å trygge ungdommene på at det er ikke noe farlig. Altså, ta en ro, henne går bra. Bare følge hjertet. Og jeg gikk i utgangspunktet inn mot restaurant- og matfag. Jeg var veldig glad til å holde på kjøkkenet. Jeg synes det er kjempeartig å lage mat. Og så for meg at det var noe jeg kunne holde på med. Og det var jo før jeg hadde begynt med organisasjonsarbeid. Og etter kvart som jeg begynte å komme inn i det, så kjente jeg jo på at jeg er jo mer lyst til å arbeide med mennesker. Inn i arbeid med mat. Så da tok jeg etter hvert ny runde med videregående, og så tok jeg lærlingetida, og så ble jeg da barne- og ungdomsarbeider, og så har store trivdes både i skolen og ikke minst i barnehagen da, som jeg jobbet i 7 år. Det synes jeg var kjempefint tid. Og så brenner du for det som kalles ungt entreprenørskap. Fordi at det som får lokka deg ut av barnehagen da, det er jo at du får tilbud om å jobbe med det her slags bevegelser, kan du kalle det da, med å ha fokus på unger og liksom gründerånd og det å skape egne virksomheter og alt det her. Og det var der du var nå, helt til du nå da blir ordfører. Det handler jo om et koblingspunkt mellom skole og næringsliv. Det handler jo en del om det å inspirere til fremtidige næringsutvikling gjennom bedriftsetableringer, og det å lette barn og unge drive bedrift i skolen, for eksempel. Men det handler jo også om en annen måte å lære på. Det handler om å bruke næringslivet inn i fagene, for eksempel. Så hvordan kan du legge til rette for en opplæring av elevene som ikke nødvendigvis bare handler om læreboka? Og da er det jo rett tilbake til den måten jeg alltid har lært best på. Det er jo å lære ved å gjøre. Og det ligger egentlig som fundament i Ungt Entreprenørskap sine program og den måten å tenke på. Og det er jo derfor jeg synes det var så spennende å komme inn dit og brann for det. Fordi at det var jo egentlig nett. Det handler veldig om mine verdier. Om hva er viktig i skolen i dag også. For å se de her ungene og løfte dem. Og at det er kanskje ikke så rart at mange sliter når rammer blir veldig lite da. Og det er veldig lite rom for kreativitet og det å utfordre seg. Du er lidenskapelig Rosenborg-supporter. Det har jeg fått med meg. Det synes jeg er et klokt engasjement. Så det ble vi enige om. Men i bryllupet ditt, det synes jeg var morsomt. Da hadde du altså dekorert det salen der dere hadde festen i RBK-farger, gjennomgående. Vi er ikke mest opptatt av intervjuer og pynting og sånne ting. Og så når vi satt og diskuterte hva skal vi gjøre henne, så fant vi ut at henne er jo et kjempeartig tema å kjøre. Og vi begge to er veldig glad i Rosenborg, og vi bryr på veldig mye kamper. Og på innbindelser så sto jeg svart og hvit ved så stilig, som da er en sang som ble laget av Rosenborg-supporterne til Marek Zappara den gangen. Så da plukket vi ned alle gardinene på Vinje Samfunnshus, og opp med hvite og svarte gardiner. Bordene var dekket i hvit og svart, som var gjennomgående tema. Det var Klokkesvingen pub, etter serveringen utover kvelden. Alle servitørene hadde piqué-skjorter som hadde kjøpt på Rosenborg-sjappa. Det var egentlig alt var den stilen, men på do så hadde vi da klistret Molde-klistermerska nede i toalettet og sånt. Ja, det høres bra ut. Ja. Du, på Sverige, nå er jo valget ferdig, og kommunestyret er valgt, og du har fått kjede og opphøyhet som fører med seg. Og nå er det 4 år fremover. Hva når du nå liksom sett på søndagskvelden og tenker gjennom ukene som kommer og skal planlegge dagen din. Hva er det du brenner for nå i forhold til den jobben du skal gjøre i de 4 årene som kommer?
det var egentlig en litt spesiell valgkamp på Verdalen en gang igjen, for det var egentlig ingen som lovte noen ting. Mm. Og det jo fordi at i den forrige perioden så har jeg gjort veldig mange store investeringsbeslutninger. Det skal bygges nytt bo- og behandlingssenter til rundt en halv milliard. Det skolestrukturen ble landet, sånn at det ligger mye investeringer på skole. Så egentlig så jo mye til handlingsrommet er bettet opp, så det jo litt sagt på starten av den perioden at det handler litt om å få gjennomført det som allerede er vedtatt. Mm. Det jo litt krevende for et nytt kommunestyre, og skal ta over det som det gamle kommunestyret har vedtatt. Mm. Så det vil handle mye om det, å holde kontroll på økonomien samtidig som du klarer å investere. Og at ikke det går ut for mye utover drifta. Mm. Samtidig så er det andre som vi har vært veldig mye fokus på i Verdalen over flere år som også var i valgkampen, handler jo om debattklimaet. Mm. Jeg tror verdalingene er lei til unødvendige konflikter. Mm. Altså vi skal tølle god debatt, og vi skal ha tøff debatt, og vi skal være uenige, fordi at den uenigheten kan føre med seg nye løsninger. Mm. Men da må vi være villige til å lytte til hverandre, og ikke skape unødvendige konflikter for konflikten sin skyld, som jeg tror at mange sitter med et inntrykk av at har vært situasjonen i hverdagen de siste årene. Så for meg handler det om å klare å bygge laget, og på tvers av parti. Og det å klare å få til et debattklima og en politisk kultur der man er enige om å være uenig, og så holder vi oss til sak, og så respekterer at vi er uenige, men at vi prøver å dra og lasse på tvers av partiene når de store sakene kommer, og ikke minst når vedtakene er fattet, så skal vi prøve å få til noe til det. Mm. Og det siste, det går på involvering. Det er jo igjen litt tilbake til organisasjonstiden min i barneomsrådet. Det vi snakket mest om var jo hvordan involverer vi barn og unge, hvordan får vi stemmen deres fram, og det har jeg bestandig hatt med meg som en av de viktigste verdiene egentlig i det vi gjør. Og det handler det jo mye om. Altså, vi har slitt litt, tror jeg, det regimet som jeg tok over for, at det ikke nødvendigvis, sakene har ikke nødvendigvis gjort problemet, men noe til problemet er måten det har vært gjort på. Mm. Det er god kommunikasjon, det er veldig god på involvering før du bestemmer deg. Hvis du skal lytte på folk, så må du være åpen for å lytte på dem også. Og det å kjøre gode innholdningsprosesser, der du hører de ulike stemmene, og er villig til å skifte standpunkt, det tror jeg er viktig for å skape en større energi og et større engasjement og begeistring for det som vi skal utvikle i lag. Både vi som er politikere, administrasjon og ikke minst innbyggere. Det behøver ikke nødvendigvis være enkelt å få til når du har rent flertall. Det, på en måte, det kan kanskje være lettere når du skjønner at du må inngå kompromis og sånn, for hvis ikke har du ikke flertall. Mm. Men egentlig kan du ikke møtes nå på gruppemøte i Senterpartiet og se at sånn blir det. I utgangspunktet kan vi jo det. Mm. Så det har vi jo terspa fra valgnatta og prate om hele tiden. Så hvordan skal vi oppføre oss, og hvordan skal vi håndtere resten av partiene? Mm. Og jeg er jo enig i at det å ha rent flertall gir enorme muligheter, men det gir også noen utfordringer som vi ikke har øving i. Mm. Vi har ikke noe trening for det, vi har vært så langt unna det. Mm. Så vi er bestandig avhengig av samarbeid på tvers for å få til ting. Sånn at det er noe vi må være bevisst. Og noen grep er veldig enkel, og noen er vanskeligere. Mm. Men det er klart, vi har vært tydelige på at for det første så har vi har jo gitt fra oss flertallet i en til utvalgene, og vi gir bort posisjoner rundt omkring i forskjellige utvalg, selv om vi ikke hadde trengt å gjort det. Det er jo det første bidraget til at det er viktig at vi får flere partier inn hen. Mm. Og så vil jo handle om at hvis det kommer et parti med en god idé, så må jo vi kunne stemme for den gode ideen, selv om det ikke er våres idé. Mm. Det kan ikke være sånn at det bare er vi som skal ha gode ideer. Vi må ha trua på resten, og ikke nødvendigvis være mest avhengig av hvem som skal stå og sole seg. Mm. Mm. Når Pål Sverre skal ha ordentlig fri, og liksom ikke skal være veldig engasjert, eller main, eller noe, led noe, eller noe sånt, hva gjør han da? Mm. Jeg er veldig god til å koble av, heldigvis da. Mm. Så det er klart, hvis jeg bare skal helt fri, så det å bare ha fredagskveld med familien og etter taco og så på TV-en, det er på en måte avkobling veldig god for meg. Samtidig så er jo det å komme seg ut. Vi har turorientering, holder vi på med, hele familien i lag. Noe som gjør at vi opplever mange nye plasser.
Vi låner mange til høttene til både hverdagsbruket og fjellstyrene og kommer oss litt rundt og får oppleve nye områder i hverdagsfjellene, men også i kommunene rundt. Så det å komme seg ut og være i lag og koble seg av litt sånn fysisk, at du ikke bare er på samme plass, men at du får noen plass og er i lag og gjør noe annet, det jo den beste måten dere kobler av egentlig. Da. Og så jo klart at det å se en god Rosenborg-kamp, det jeg gjør det også. Ja. En god en, ja. Det er beste medisin, og så kan jo slå andre veien når det er dårlige kamper, så blir det jo påkjenning det også. Ja. Pål Sverre Fikse, tusen takk for at du tok deg tid til å komme og besøke oss her i Kaffepraten på Trønder TV. Bare hyggelig. Kaffepraten i samarbeid med Black Design, vi pynter opp norske hjem. Snåsavann, ren natur. Og Øverbakken økologiske kaffebrenneri, spesialkaffe til folket.